Bør ungdom slippe å stå opp til politisk kvarter og heller starte på skolen 9:30? Fordi hjernen deres fungerer annerledes. Vi spør de som måtte stå opp, Torbjørn Røe Isaksen og Audun Lysbakken. Og kunnskapsministeren er oppriktig glad for at SV-lederen nå velger skolepolitikken. Det var nesten så vi ikke merket det. Audun Lysbakken gikk ut av helsekomiteen og inn i utdanningskomiteen på Stortinget. Og lukket døren forsiktig bak seg, men Politisk kvarter har lyst til å slamre litt med dørene. Velkommen, Audun Lysbakken. Takk skal du ha. God morgen. Da du gikk inn i helsekomiteen, etter at du ble valgt til leder i SV, var begrunnelsen det er her den store velferdskampen vil stå. Gjør den ikke det lenger? Jo, men husk at jeg har sittet i helsekomiteen faktisk i nesten 4 år, og brukt den tiden til å utvikle helse- og omsorgspolitikk for venstresiden. Vi hadde kampen mot stoppeklokken i eldreomsorgen, som en av de viktigste sakene var i kommunevalget i høst. Men den jobben har jo nå blant annet Inga Marte Torkelsen kunnet ta over som eldre- og helsebyråd i Oslo. Og vi er i gang med å gjennomføre det som var mitt store prosjekt i eldreomsorgen, nemlig å erstatte stoppeklokkene med tillitsreform, både i Oslo og flere andre kommuner. Men der på helsesektoren fremdeles, du vil si da at den store velferdskampen vil stå? Jeg tror kampen om hvorvidt vi skal ha et fellesskapsvelferdssystem eller et mer kommersialisert velferdssystem i fremtiden, i veldig stor grad avgjøres der, ja. Og da er spørsmålet, hvem skal da sitte i helse- og omsorgskomiteen for SV på Stortinget? Nå skal Karin Andersen være vår general på eldreomsorg, og så skal Torgeir Knag Fylkesnes ansvar for sykehuspolitikken. Spørsmålet var hvem som skal sitte i denne viktige komiteen? Ja, vi har dessverre 4 komiteer vi ikke er medlemmer av, og derfor så bytter vi litt. Nå skal vi sitte i næringskomiteen ut perioden på grunn av den høye arbeidsløsheten, og så skal vi komme veldig sterkt tilbake i helsekomiteen etter valget neste. Men jeg får det ikke helt til å stemme, for hvis trusselen fra regjeringens politikk er like stor, og den store velferdskampen, den står på helse, så skal ingen sitte i helsekomiteen. Men vi jobber jo intenst med helsepolitikken. Vi jobber nå med kampen for lokalsykehusene. Og som jeg sa, så er jo det som har vært vårt kanskje aller viktigste prosjekt på helse og omsorg, kampen mot stoppeklokkene, noe vi har mulighet til å gjennomføre i de kommunene der vi har fått makt etter høsten. Og derfor var dette et passende tidspunkt å gjøre det på. Vi har nå utviklet politikk. Vi har skapt nye ideer på helse- og omsorgsfeltet. Nå må vi prioritere litt annerledes resten av perioden. Det er rett og slett fordi vi er et lite parti som ikke kan sitte i alle komiteene. Så vi prøver å gjøre en jobb på så mange felt som mulig. Og nå får vi muligheten til å jobbe med næringspolitikk i større grad resten av perioden. Fordi vi mener vi har et godt utgangspunkt for å bli med og skape en god helse- og omsorgspolitikk hvis vi får et nytt flertall, nettopp på grunn av den jobben som er gjort de siste årene. Man kan jo spørre om det skyldes andre ting da. På de 4 årene du var helsepolitiker, hvor mange nye velgere har kommet til SV? Jeg tror at vår jobb på helsefeltet de siste årene har vært en viktig investering. Det var et enkelt spørsmål. Hvor mange nye velgere har kommet? Jeg vet ikke hvor mange som har stemt SV på grunn av helsepolitikken. Men det vi vet er at vi i valgkampen i høst hadde en positiv utvikling, gikk fram gjennom valgkampen, og en av de sakene vi løftet høyest var eldreomsorgen. Jeg tror faktisk at det behovet for å erstatte stoppeklokkeomsorg med tillitsreform, med økt bemanning i eldreomsorgen, var en av de sakene som gjorde at vi gikk fram i flere av de store byene i Norge. Ja, svaret er vel at dere ikke har fått så stor større oppslutning fra da du sa dere skulle høres. Men vet du hva, jeg driver politikk ut fra hva vi mener er viktig. SV er et parti som brenner for fellesskapet. Vi mener fellesskapet fungerer. Det er det vi kjemper for i helsepolitikken. For så vidt det vi kjemper for i skolepolitikken også. Og de to tingene henger sammen. Vi er et parti som står for noen verdier som vi kjemper for i alle de viktige politiske arenaene som finnes både på Stortinget og i kommunestyret. Vi har jo nå en fantastisk mulighet til å gjennomføre helse- og omsorgspolitikk, fordi vi har erobret posisjoner i så mange kommuner. Og nettopp det at Inga Marte Torkelsen er en av våre mest profilerte politikere nå skal være byråd for det feltet i Oslo, viser jo hvor høyt SV prioriterer helse- og omsorgspolitikken. Vi lukker døra til helsekomiteen. Velkommen som skolepolitiker. Takk. Velkommen kunnskapsminister Torbjørn Røe Isaksen. Tusen takk. Hvorfor er du glad for at Lysbakken nå valgte utdanningskomiteen? Ja, SV har jo sittet i utdanningskomiteen, men jeg ser vel kanskje på det som en måte for SV å, eller de mener vel at de trenger enda høyere profil på utdanningspolitikken, siden Lysbakken er partileder. Og jeg synes, jeg må bare innrømme helt ærlig, at jeg har alltid likt å diskutere skolepolitikk med SV, for SV er et helhetlig og
veldig ideologisk alternativ til det nåværende flertallets skolepolitikk. Kanskje i motsetning til Arbeiderpartiet kan være litt vanskelig å få tak på av og til. Det er litt vanskelig å vite hva de mener. Bare ta et eksempel som heldagsskolen. SV er veldig klart for heldagsskolen. Vi er veldig klart mot det. Arbeiderpartiet sier at de vil ha en helhetlig skoledag, uten at det egentlig bringer oss noe nærmere hva de egentlig mener. Men du husker knapt rød-grønn skolepolitikk. Da SV hadde ministeren, sa du til VG. Det rimer ikke helt med det du sa nå. Nei, det var vel Audun Lysbakken sa at jeg var en ideeløs administrator, så da tenkte jeg at da må jeg si noe frekt tilbake. Så jeg husker mye altså, av rød-grønn skolepolitikk. Først og fremst så ble jo de 8 årene preget av at de rød-grønne, eller den nye regjeringen, gjennomførte Kristin Clemet sitt store kunnskapsløft. Og det var den viktigste skolereformen vi har hatt i Norge siden 90-tallet. Det var viktig, men den ble dessverre ikke så godt gjennomført som den kunne blitt. Og så var nok det som fikk mest oppmerksomhet, var alle de tingene i skolen som ikke dreier seg om kunnskap. Og det er jo det som er kanskje det viktigste skillet mellom SV og regjeringen, at vi er opptatt av kunnskap. Vi er opptatt av at barna skal kunne lese, skrive, regne. Vi er opptatt av at skolens aller viktigste oppdrag er å lære barna det de trenger for å klare seg resten av livet. Isaksen var en ideolog. Nå har han blitt en administrator, sa du. Hva mener du med det? Så, Torbjørn Røe Isaksen har alltid vært en politiker jeg har hatt stor respekt for, fordi han har vært en visjonær politiker. Men i tiden som kunnskapsminister så har det blitt veldig vanskelig å få øye på de store visjonene for norsk skole. Og uansett hva du spør denne regjeringen om i skolepolitikken, så er det ett svar, og det er mer etter- og videreutdanning av lærere. Og det har vært et stort og viktig prosjekt som Røe Isaksen har gjennomført, men det er veldig vanskelig å få øye på andre. Og jeg tror at hvis etter- og videreutdanning av lærere blir ditt eneste svar, da er du på feil spor, for da sier du at hovedproblemet i norsk skole er at lærerne ikke er dyktige nok. Jeg tror hovedproblemet i norsk skole er noe helt annet. Det er at lærerne er for få, sånn at det blir for lite tid til en tilpasset opplæring til hvert enkelt barn, og at vi har en skoledag som ikke er godt nok tilpasset det livet moderne familier faktisk lever, og de ungene som ikke lykkes godt nok i skolen i dag. Så flere lærere og en ny organisering av skoledagen, det ville være store visjoner for den norske skolen. Jeg tror problemet ikke er mangelen på visjoner, men at SV er litt lei av å høre om den visjonen vi har. For det, jeg tror SV synes det er litt kjedelig å snakke om at alle barn skal kunne lese, skrive, regne, ha de grunnleggende ferdighetene på plass. Bare la meg ta ett eksempel på hvorfor det blir enda mer aktuelt i årene som kommer. En ting vi vet helt sikkert, det er at de barna i Norge som er født i Norge, er norske, men har minoritetsbakgrunn, altså foreldre som har innvandret til Norge, de gjør det systematisk og konsekvent, i hvert fall statistisk sett, dårligere på skolen enn barn med norsk-norsk bakgrunn. Det er klart, når vi får inn nå tusenvis av barn som er asylsøkere eller flyktninger, hvis vi ikke klarer å sikre dem de grunnleggende kunnskapene de trenger fra første stund, så bidrar skolen ikke til det den må og skal bidra til, nemlig sosial integrering, sosial mobilitet, et samfunn med likeverd for alle, men snarere til oppsplitting. Jo, gjerne også flere lærere, og det er jo en grunn til at vi nå mobiliserer for å rekruttere flere inn på lærerutdanningen og få flere ut i skolen, og sammen med KrF så har det også kommet flere lærerstillinger i skolen. Men vårt viktigste budskap er at enda viktigere enn flere lærere er at vi har gode lærere. Jeg er litt sånn, hver gang Høyre diskuterer skolepolitikk, så prøver de å tegne opp et bilde av at Høyre er opptatt av kunnskap, opposisjonen er ikke opptatt av kunnskap. Og jeg synes særlig på et felt som kunnskap, så må vi unngå fordommende motsetninger. Det debatten handler om hele tiden er, hvordan skaper vi en skole som best legger til rette for at alle barn kan lære? Og det er jo det vi har ulikt syn på. Vi har ulikt syn på hva det er som gir god læring. Det er ingen som er mot etter- og videreutdanning. Vi er veldig for det. Kristin Halvorsen begynte den satsingen, og jeg er veldig glad for at du har tatt den videre. Men det alene er ikke nok, for vi har masse flinke lærere i norsk skole. Problemet i veldig mange sammenhenger er at de er for få. Det lærerne selv sier er det viktigste kravet for fremtiden, det er flere lærere. Det å sørge for at vi kan få mindre gruppestørrelser eller flere timer med to lærere, det gjør at hvert enkelt barn vil kunne ses, og det er avgjørende for læring. En annen ting som vi vet i dag går utover læringen for de ungene som sliter mest på skolen, det er måten hjemmeleksene fungerer på. Det er dagens system gjør at de som har foreldre som kan hjelpe dem, de kommer godt ut av øvingsarbeidet. De som ikke har det, de gjør det ikke.
Derfor må vi gjøre noe med hjemmeleksene, legge de inn i skolene med lærere til stede. Den typen reformer, det vil jo føre til læring for de ungene som trenger det mest, og som kommer for dårlig ut i den skolen du styrer i dag. Men det er helt riktig at vi er opptatt av kunnskap, og det er helt riktig at SV av og til kan si at de er opptatt av det også. Men la oss bare ta testen. La oss ta for eksempel heldagsskole, som er et av SVs aller største løft. Det er ikke flere lærerstillinger i seg selv, men det er heldagsskole som er det største løftet til SV. Du begrunner jo det, Audun Lysbakken, med at det er bedre tilpasset et moderne familieliv. Jeg har aldri hørt SV stille seg spørsmålet, er dette best for barna? Eller, la meg si det på en annen måte, hvis vi skal stille spørsmålet, hvordan skal barna lære mer på skolen, er heldagsskole da svaret? Det er ingenting som tyder på det fra andre land. Det er ingenting som tyder på at det å utviske skillet mellom fritid og skole skal gjøre barna bedre rustet til livet senere. Med andre ord så har SV da valgt bort kunnskapspolitikken, ja, men, og valgt i stedet en heldagsskole som ikke sant, bidrar til kunnskap. Dette er sånn topplige forenklinger. For det første så skal vi først innføre en nasjonal norm for flere lærere i norsk skole. Det er det viktigste for læring. For det andre så er heldagsskolen et ufattelig viktig læringsprosjekt. Flytter du leksene inn i skoledagen, så får alle hjelp med øvingsarbeidet. Skaper du større rom for de praktisk-estetiske fagene, så lykkes de barna som lærer best praktisk. Og mat og fysisk aktivitet har noe å si for læring. Men i tillegg så synes jeg det er bra om vi kan skape en skole okay. der ungene trives og der det er sunt å være. Og det høres ut som Høyre overhovedet ikke er opptatt av det. Jeg tror trivsel og læring også har en sammenheng. Jeg vil gjerne at barna skal ha det bra på skolen. Jeg har lovet at vi skal se på et forslag fra helgen. Vi må rekke det også. Mange fullfører ikke videregående skole, og mange kunne kanskje gjort det bedre på skolen. Så har vi hørt at ungdom som legger seg før klokken 11 på kvelden får bedre karakterer. Det er kanskje ikke deres bord å få dem i seng, men Hege Ulstein i Dagsavisen. Men Hege Ulstein i Dagsavisen i helgen så foreslår hun at ungdom får sove lenger om morgenen, begynner senere på skolen enn i dag, fordi hjernen deres fungerer annerledes, døgnrytmen deres er forskjøvet. Er det en god idé, Røe Isaksen? Det kan hende det. Altså, jeg har faktisk tenkt at det er rart at ikke noen skoler forsøker seg på det, i hvert fall. Og reglene, for å ta det formelle først, så er reglene sånn at skolen skal i utgangspunktet, altså i hovedsak, som hovedregel, ikke begynne før klokken 8 og være ferdig innen 3:30. Så innenfor det, og det gjelder ikke videregående skole da, så innenfor det rommet der, så er det mulighet til å starte senere hvis man ønsker. Men som minister så kan vel du pushe på det hvis du mener at dette er en god idé? Som på mange andre områder så mener jeg at dette er noe som kommunene og skolene kan finne ut selv, og som de ikke trenger dekreter fra nasjonalt hold og fra Oslo-gryta for å finne ut. Men det betyr at det er mulighet til det. Hvis man har lyst til å gå enda et steg lenger, så er det mulig å søke om forsøk også for å få det til. Og så er det noen praktiske problemer knyttet til arbeidstidsavtalen til lærerne og sånn. Men det er også mulig å se om man kan forhandle seg fram til et forsøksprosjekt, for eksempel lokalt. Så jeg har ikke noe imot hvis man har lyst til å prøve på det. Det kunne vært spennende å se. Er du enig i den forskningen det vises til her, at ungdom fungerer på den måten, Lysbakken? Altså, det skal passe seg veldig for å si om man er enig eller uenig i forskning. Det er veldig interessant. Er det godt nok dokumentert? Det er veldig interessant at forskningen viser det. La meg begynne der da, fordi at utgangspunktet her, for den debatten har ofte vært sånn, og er ungdommen for sløv til å klare å stå opp på morgenen og sånn? Det ville kanskje ikke vært noe å bekymre seg så mye over, men det som vi nå ser er at mye hjerneforskning tyder på at tenåringenes hjerner fungerer på en måte som gjør at dagens skolelag ikke er optimalt lagt opp. Så jeg skulle gjerne sett forsøk, og SV har faktisk tatt initiativ til noen forsøk. Tok dette opp i opplæringsutvalget i Rogaland nylig. Der kommer det tilbakemelding fra administrasjonen denne uken, så opplæringsutvalget der skal diskutere det. Vi har også foreslått det i Vestfold. Og da med utgangspunkt i å få noen forsøk, sånn at vi kan få mer kunnskap om hvordan dette fungerer. Så jeg skulle gjerne sett kunnskapsministeren hakke mer fremoverlent på ønske sånne forsøk. Men kan vi se på andre land, har de mindre frafall, mindre fravær, bedre karakterer, ja, og står de opp noe senere om morgenen? Men vet du hva, det, jeg har ikke sett noen undersøkelser som tyder på at det er nøkkelen, og dessuten så er det jo sånn, altså som sagt, jeg er åpen for forsøk, men allikevel så er det jo sånn at en av de tingene også man skal lære på skolen, det er jo det man skal holde seg til resten av livet, nemlig at når man skal på noe som begynner et visst tidspunkt, så må man legge seg deretter og stå opp deretter. Men hvis hjernen fungerer annerledes, er vel poenget her da? Jo, ja, men det er jo også som blant voksne at noen liker å stå opp tidlig, og andre liker det ikke. Så en av de tingene man skal lære på skolen,
altså forholde seg til rammer, men hvis noen har lyst til å forsøke på å endre de rammene. Vi har 10 sekunder. Men dette er jo, ikke sant, la oss få noen forsøk. Du kaller det konservativ på Twitter, men jeg synes stadig oftere at det innebærer å si nei til forsøk med nye ting. Det er litt sånn. Ja, gjerne forsøke. Musikken kommer, Politisk kvarter er over. Jeg heter Bjørn Myklebust.